Du får det jo opp uansett. Ja. Får det her på YouTube? Ja. Å nei, altså. Ja, hva tar du opp da? Hva skjer det sånn? Ingen døgn. 3. Har han og bra? Ja. Den. Det er ikke sikker på det. Det er lang. Nei, ikke at jeg Har du hatt noen? ingen sånn med det. Her. Ja. Nei, jeg trenger lys her. Nå er det. Ja, nå Kan ikke du filme i steilet? du er skjønn med drum and bass, men hvis han ikke overdriver med drummen, så er det med bass. Ja, så ompe. Alt av sakta baket. Baket? Har du den fra? Nei. Hva er det for det? Det var jo så feil. Du kan jo åpne det. Hvorfor står du og jukker den inn og ut? Den stikker jo bak her. Ja, den har ikke rørt seg. Vent, jeg må ta den inn. Kan jeg få det? Lappen er først. Jeg straffer det. Au! Ok, du skal få det! Au! Baket det. Hva er jo bit i? Kanskje. Du er inne i det. Tror du gjør det? Ja, det var som det ville. Martin, Hei. ta en bak. Ok. Nei, faen. Pass han jo litt. Fikk sover. Å nei. Når det kommer blået. Nå blir det så stram. Så tygges. Hva faen? Fjæren har lukket av. Får du til? Nå kommer blået. Nå er det så fekt, vi kan ta det opp. Han kan ikke ta det opp når det bare ligger. Jeg kan låse det. Jo. Nei, det kan jeg. Han klarer det jo lett. Nei. Må du låse det først? Nei, det Nei, det må fjerne oss. Jeg gjorde det feil, Martin. Er det på? Du vokste da? Nei. Hei, Marte. Nei. Det er så lukt. Ja. Nei. Her er en kikke. Ah, ok. Martin, du lå på så fast i sånn. Jo. Nei. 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 Skal det bra det her? Hvorfor har du ikke på det? Fordi jeg får en klart å få den opp. Hva skjer? Du, Nei, det er Skal du ha flere? Hæ? Skal du ha ett til? Da ordnet det. Nei, du er den. Jeg fortsetter med bare film. Det blir en lang film på YouTube. Nei. Simen. Du kan sette deg på pause. Ja. Jeg skulle ha. Nei, dør. Hva var det? Ta bort det innerst der. Hæ? Der er han bunnen. Nei, faen, ok, det er- Ja, men jeg kan tippe den der, ja. Ja, til den. Der, ja. Nå må ikke la det stå inn i helvete stort. Hvor tegner på den maskara? Det er eyeliner. Å, herregud. Men det er jo ikke begynt ennå. Der. Ok, vi ser at vi ikke kan ta ut. Best friend forever! Ja, faen. Ja. Ja. Vi tar en manko på stolen. Ja. Jeg vet ikke om mange gjør det bare. Se til, ja. Ja. Malin, snu hodet. Er det vondt? Andre veien. Snu hodet andre veien. All right. Jeg vil ikke det heller. Dæven. Og øredobben gjerne, det er oppførst der. Du har en 3 millimeter med en gang, eller? Ja. Det er vanskelig å få det inn. Kanskje litt lenger lys, så det blir mer lys. Nei.
Har du ikke lyst på den der? Nei. Noob! Da blir det bra nok. Faen ikke Ja, det. men... Jeg har lyst. Pappa. Vil du at det skal komme på YouTube, Malin? Nei, jeg vil ikke at det skal komme på YouTube. Åja, hun hører ikke. Spør, er det lys? Har du den? Nei. Nei. Ja, da har jeg også. Du er livet røde her. Simen, få håndjævlen! Skal vi ta vi fast på det bak inn? Ja. Ja. Pappa den inn. Ja. Nei, ikke la deg gni, for faen. Du har stekt dildoen gjerne. Det er stram nok. Au, det var ikke stram. Ok. Skal ikke ha det. Det er alt. Stram. Ja, nok. Ok. Kan du prøve nå? Nei, ikke det. Du må legge det. Jeg kommer ikke gjennom. Så det er det. Nei. Ja da. Skal du ha flere nå, Malin? Nei. Nå er det ikke mer øyne. Ja, men da viser vi resultatet. Der. Nei, det er sånn skjøpet.